Ja, kjære alle sammen. Det har vært en lang dag, men dere ser fortsatt pigge ut. Det er bra. Da er det min glede å ønske stortingsrepresentantene hjertelig velkommen også. Årets rapport, den åttende i rekken, handler om demokrati og menneskerettigheter. Et viktig politikkområde både i utenrikspolitikk og i utviklingspolitikken. Av totalt 32,8 milliarder kroner i 2013, så gikk hele 4,6 milliarder til dette området. Bistand til menneskerettigheter og demokrati er noe av det viktigste, men også noe av det vanskeligste vi jobber med. Vi tar i bruk et bredt sett av virkemidler i innsatsen for å styrke menneskerettigheter og demokrati, politisk dialog, bidrag til det normative arbeidet i multilaterale fora, og deltakelse i landhøringer i FNs menneskerettighetsråd. Dette gjør vi i kombinasjon med pengestøtte til sentrale FN-organisasjoner, støtte direkte til myndigheter i sentrale institusjoner i samarbeidslandene, og støtte til det sivile samfunn. Gjennom disse innsatsene bidrar Norge til at samarbeidsland kan overholde sine MR-forpliktelser, utvikle demokratiske institusjoner og avholde valg. Støtte til det sivile samfunn og frie medier bidrar til påvirkning for og oppfølging av at myndighetene overholder menneskerettigheter og demokratiske prinsipper. Rapporten er en samling med resultateksempler innen årets tema. Og la meg starte med noen av hovedbudskapene i årets rapport. Fattigdom er mer enn fravær av materiell velferd. Mangel på demokrati og respekt for menneskerettigheter er trekk ved fattigdom. Som vi har hørt tidligere her i dag, så er demokrati og menneskerettigheter både et mål i seg selv, og bidrar også til en inkluderende og bærekraftig utvikling. Enkeltindivider får bedre muligheter til å ha innflytelse over egne liv, delta i samfunnet og bidra til politisk og økonomisk utvikling. Demokrati er positivt for økonomisk vekst. Den høye og langvarige veksten i Kina har aktualisert debatten om andre styreformer enn demokratiet er mer egnet til å fremme utvikling. Samtidig konkluderer flere nye studier med at demokratisering har en positiv effekt på økonomisk vekst. Gjennom bedre investeringsklima, spredning av teknologi og ideer og sosial stabilitet. Bistand bidrar til at valg blir avholdt og at de blir godt gjennomført. Valg er en nødvendig, men ikke tilstrekkelig forutsetning for demokratisk utvikling, som vi også har fått belyst tidligere i dag. For at valgene skal bidra til å gi befolkningen tillit til myndighetene og demokratiet, så må valgene oppfattes som frie og rettferdigheter. I rapporten og på filmen som tidligere ble vist her i dag, viser eksempel fra Indonesia som har gått i en stadig mer demokratisk retning, etter den første støtten til gjennomføring av valg i 1999. Vi ser mange positive tendenser parallelt med store utfordringer. Stadig flere land går i demokratisk retning, og de økonomiske og sosiale og kulturelle rettighetene er styrket i mange av landene vi samarbeider med. Samtidig står vi overfor noen av de mest brutale konfliktene verden har sett på mange tiår. Disse konfliktene innebærer grove menneskerettighetsbrudd og tilbakeslag for demokratiet. Og flere av konfliktene har også blitt utløst av manglende medbestemmelse og respekt for rettigheter. Økt tilgang til kommunikasjon gir nye muligheter for deltakelse. Samtidig er sivile og politiske rettigheter kommet under press, og handlingsrommet til det sivile samfunnet blir begrenset i mange land. Vi ser tilbakeslag for homofiles rettigheter i enkeltland. For kvinners rettigheter og seksuelle og reproduktive rettigheter handler internasjonale forhandlinger ikke lenger bare om å skape fremskritt, men absolutt også om å hindre tilbakesteg. For å få til å bevare positive endringer krever solide offentlige institusjoner. Ivaretagelse av demokratiske prinsipper og innfrielse av menneskerettigheter over tid krever at sentrale statsfunksjoner er på plass. Utviklingen på vårt eget kontinent etter 2. verdenskrig kan med all tydelighet illustrere dette. Og i perioden da Europa skulle gjenreises,
så vil verdens ledere stå sammen og skape institusjoner som FN og Verdensbanken, og normative rammeverk som menneskerettighetserklæringen. Under utdelingen av fredsprisen til EU i 2012, ble den franske økonomen og diplomaten Jean Monnet sitert på at «Man kan ikke oppnå noe uten mennesker, men ingenting blir varig uten institusjoner». I mange tilfeller handler manglende demokrati og etterlevelse av menneskerettigheter at det ikke er tilstrekkelig med ressurser, kunnskap og kapasitet i sentrale samfunnsinstitusjoner, og ikke nødvendigvis manglende politisk vilje alene. Derfor går mye norsk bistand til å styrke institusjoner. Blant annet jobber vi med nasjonale skattemyndigheter i flere land for at de skal kunne mobilisere landenes egne inntekter. Samtidig må vi være oss bevisst at bistand ikke kan betale for endringer og reformer, eller pådytte demokrati og menneskerettigheter utenfra. Bistand kan ikke skape endringer alene, og resultatene av bistand avhenger av om det finnes interne krefter som arbeider for demokratisering og menneskerettigheter innenfra. Ofte må vi arbeide med aktører som i utgangspunktet ikke deler våre mål og verdier. Det kan være tradisjonelle eller religiøse ledere som gjerne har makt, ressurser og nettverk som er nødvendig for å oppnå endring. Det sivile samfunnet må styrkes parallelt med myndighetene. Når det er manglende vilje eller evne hos myndighetene, kan det være nødvendig å innrette en større andel av bistand mot det sivile samfunnet. Det er viktig å samarbeide med organisasjoner som kan styrke deres legitimitet og forankring i befolkningen. Klare politiske reaksjoner på menneskerettighetsbrudd er nødvendig. Internasjonal oppmerksomhet gir utsatte individer og grupper beskyttelse og visshet om at de ikke står alene. Det er lite som tyder på at kutt i bistand alene kan bedre menneskerettighetssituasjonen, selv om det likevel kan være legitime grunner til å kutte eller omfordele bistand. Vilje til å ta og evne til å håndtere risiko er nødvendig innenfor dette området. Risikoen for ikke å nå målene for denne typen bistand er høy, siden det ofte krever å få til endringer i holdninger og adferd, som er tidkrevende og vanskelig. I tillegg er fremgang sårbart for endringer i politisk ledelse eller utbrudd av krig og konflikt. Kravet til god planlegging og risikovurdering er stor. Årets rapport viser konkrete resultater av bistand til valg og deltakelse, til bygging av rettsstat, til åpenhet og ansvarliggjøring, og likeverd og ikke-diskriminering. La meg presentere noen av disse. En av Norges viktigste samarbeidspartnere i arbeidet med innføring av demokratiske valg er UNDP, og vi var heldige å ha Helen Clark her tidligere i dag. De har forbedret valgprosessen i en rekke land, og noen av valgene ville sannsynligvis ikke blitt avholdt uten deres støtte. I Afghanistan har støtte til det store gjenoppbyggingsfondet ARTF gjort at kvinners politiske deltakelse i Afghanistan har økt, og lokalt styresett på landsbygda er styrket. I Uganda har flergiverprogrammet Deepening Democracy Program hjulpet myndighetene og sivilsamfunnet til å sikre bedre gjennomføring av valg og bredere politisk deltakelse. En viktig oppgave for en stat er å tilby landets innbyggere offentlige tjenester som helse, skole, vann og sanitær. Åpenhet og demokratiske institusjoner kan bidra til at statens inntekter kommer befolkningen til gode. Resultateksemplene fra Tanzania og Mosambik i rapporten viser hvordan budsjettstøtte førte til økt åpenhet og fattigdomsfokus i budsjettprosessene. Begge landene har økt sine utdanningsbudsjetter og fått betydelig bedre skoledekning enn tidligere. I et annet eksempel ble lokalbefolkningen i Tanzania satt i stand til å avsløre korrupte tjenestemenn gjennom å spore offentlige utgifter. Det har bidratt til å sikre retten til vann gjennom at midler som tidligere ble underslått nå faktisk går til det offentlige vannsystemet. I Malawi har vi bidratt til å styrke statistikkbyrået. Det gir myndighetene et bedre grunnlag for samfunnsplanlegging.
Med tilgang til åpen offisiell statistikk kan også sivilsamfunnet og media holde myndighetene ansvarlig for sin politikk. I Etiopia har myndighetene med støtte blant annet fra Norge styrket institusjoner som sentrale for å sikre menneskerettigheter og demokrati. Ombudsmannsordning, antikorrupsjonskommisjon. Vi har også støttet parlamentet og menneskerettighetskommisjonen. Det har bidratt til mer rettferdig fordeling mellom regionene i landet og til at enkeltindivider har fått fri rettshjelp og medhold i klagesaker angående annektering av land. I Uganda og Zambia førte en styrking av riksrevisjonene til at store økonomiske uregelmessigheter hos myndighetene ble avdekket. Myndighetene i Nigeria oppdaget at store skatteinntekter manglet fra oljesektoren etter at de sluttet seg til EITI, som jo et initiativ for åpenhet om inntektsstrømmer fra utvinningsindustrien. 442 millioner amerikanske dollar har som en følge av det blitt tilbakeført til den nigerianske staten. Resultateksemplene viser også hvordan Norge bedrer ytringsfriheten gjennom støtte til organisasjoner som beskytter journalister og uavhengige medieorganisasjoner, og hvordan dokumentasjon og offentliggjøring av menneskerettighetsbrudd gjør rettighetsarbeidet mer effektivt. Blant eksemplene for å sikre rettsstatsprinsipper er et resultateksempel fra Moldova som viser hvordan fagfolk fra norsk justissektor har bidratt til å forbedre praksis i fangebehandling og bruk av fengsling i landet. I Tunisia har vi støttet det sivile samfunnet til å være med på å utarbeide landets nye grunnlov, som blant annet har bidratt til at loven inkluderer beskyttelse av menneskerettighetene. I et annet tiltak tilbyr organisasjonen Frontline Defenders rettshjelp, sikringstiltak og relokalisering for å beskytte menneskerettighetsforkjempere over hele verden, som ofte lever under trusler om overgrep og vilkårlig fengsling. I Indonesia har lokalsamfunn i regnskogen vunnet en viktig seier i landets grunnlovsdomstol, som har anerkjent at lokalsamfunn på bakgrunn av å ha sine tradisjonelle boplasser i skogen, også har rettigheter til den. I mange av Norges samarbeidsland blir rettigheter til kvinner og jenter, etniske, språklige og seksuelle minoriteter eller personer med funksjonsnedsettelse ikke innfridd i tilstrekkelig grad. Mange opplever diskriminering på flere grunnlag samtidig. Et eksempel fra Uganda viser hvordan en kvinneorganisasjon bekjempet diskriminerende lover og holdninger i sin kamp for landrettigheter. I Nepal opplever seksuelle minoriteter økt aksept etter påvirkningsarbeid fra sin interesseorganisasjon Blue Diamond. Slik dere nettopp så i filmen som ble vist her. I Vestafrika bekjemper organisasjonen Tasten, som vi har hørt om, kjønnslemlestelse gjennom endring av sosiale normer. I Guatemala får barnearbeidere utdanning for å bedre sine fremtidsutsikter. Gjennom lokalbasert rehabilitering får flere funksjonshemmede i Palestina ivaretatt sin rett til utdanning og arbeid. Dette var en rask portefølje av noen av eksemplene i årets rapport. Helt avslutningsvis. Når vi målene våre for bistand til menneskerettigheter og demokrati? Ser vi resultater av bistand til myndighetene i samarbeidslandene? Har bistand til sivilsamfunnet effekt utover begrensede tematiske eller geografiske områder? Bidrar støtte til endringsagenter og menneskerettighetsforkjempere til at demokrati og menneskerettigheter får faktisk rotfeste i samarbeidslandene? Vel, resultateksemplene i denne rapporten gir oss grunnlag for å svare bekreftende på disse spørsmålene. Slett ikke alltid, og ikke overalt. Men bistand kan aldri bli noe mer enn en av mange faktorer som kan påvirke utviklingen. Det er viktig å huske. Men gjennom å vise eksempler på det som virker, og også det som ikke virker, så håper vi at resultatrapporten kan være et viktig bidrag til å spre kunnskap og til å legge et grunnlag for det offentlige ordskiftet om resultatene av norsk bistand. Med dette så sier jeg takk for meg, og en særlig takk til Norads medarbeidere som faktisk har utarbeidet rapporten. Og vil gjerne også få lov å takke Eva, for hun snart går på sin siste bolk. For vel gjennomført moderator-virksomhet.
og også til kommunikasjonsavdelingen som har organisert denne konferansen. Og da gir jeg ordet igjen til Eva og sier takk for meg og velkommen til våre stortingsrepresentanter. Takk skal du ha, Vilja.